Velkommen. Vi skal i denne filmen bruke formellikhet for å løse et praktisk problem. Eksempelet vi skal se på er som følger. Vi har et tre som står ute et eller annet sted i sola, og så kaster en skygge som er 15 meter lang. Og for å finne ut noe om høyden til det treet som vi ikke kjenner, så benytter vi oss av en pinne, som vi kjenner høyden på. Den er 80 cm høy, 0,8 meter. Og så plasserer vi den i nærheten av treet, og så måler vi skyggen på den lille pinnen, og den er 1,5 meter lang. Og hvis disse trekantene da, er formlike, altså trekanten som er dannet av treet, solstrålen og bakken, er formlik med pinnen, solstrålen og bakken, så kan vi finne ut høyden på dette treet. Kan vi kalle høyden for x. Fordi da kan vi ta og se på forholdet mellom samsvarende sider, nemlig x delt på 0,80 meter. Da må det være det samme som, ikke 0,80, men to andre samsvarende sider, 15 meter, delt på 1,5 meter. Men det er bare hvis disse to trekantene er formlike, så da må vi først avgjøre om de er det. Og for å avgjøre det, så kan vi anta at dette treet her, da, det vokser rett opp og ned, slik at det danner en vinkel på 90 grader med underlaget. Og hvis vi er litt nøyaktig når vi plasserer denne pinnen her sånn, så kan vi også plassere den slik at den danner en vinkel på 90 grader med underlaget. I tillegg så kan vi anta at siden sola er så langt unna jorda som den er, at disse solstrålene med rimelig stor nøyaktighet kan vi si er parallelle. Hvis disse to gule solstrålene er parallelle, så danner de også samme vinkel mellom solstrålen og underlaget. Så det betyr at den vinkelen mellom solstrålen og underlaget på den lille trekanten her, er like stor som vinkelen mellom solstrålen og underlaget på den store trekanten. Og da vet vi at to av tre vinkler i både den store og den lille trekanten er samsvarende like store, og da vet vi også at den siste vinkelen er like store, og da kan vi si at disse to trekantene, de er formlike. Og da kan vi bruke denne ligningen her, denne med at forholdet mellom to samsvarende sider skal være like store. Så løser vi denne med hensyn på x, og det gjør vi rett og slett ved å si at x er lik 15 meter delt på 1,5 meter, det blir jo 10, ganget med 0,80 meter. Så da ser vi at x, den er da 8 meter, og vi har funnet ut høyden på treet. Men altså, vi må først kontrollere at trekantene er formlike før vi kan bruke dette uttrykket her sånn.